Det var en ypperlig åpning. Stang er klar for Alexander Larsen, 135 kilo. Det var godkjent, 135 kilo for Alexander Larsen. Stang er klar for Alexander Larsen, 140 kilo. Alexander, 140 kilo blir du da stående med I benkpress. Stang er klar for Alexander Larsen. Godkjent løft. Nytt godkjent løft av Alexander, denne gang 225 kilo. Stang er klar, Alexander Larsen, 230 kilo. Godkjent løft, det var 230 kilo.